En annen spennende funksjon i Magic Tool AI, det at du kan få oppsummert YouTube-filmer. YouTube Video Summarize den funksjonen som heter. Og da må du først gå ut, og så må du finne en video på YouTube. Jeg går ut her, og så finner jeg en video der jeg intervjuer Morten Gudvin om kunstig intelligens. Så går jeg inn, så limer jeg inn URL-en, altså internettadressen til denne videoen. Og så vil jeg si hvor mange ord jeg sier at jeg vil ha på 300 ord, en oppsummering. Dette må man da forsøke seg fram på, og det avhenger jo hvor lang videoen i forhold til hvor lengden på oppsummeringen skal være. Og jeg trykker på generer. Ja, hvis jeg skal gjøre en vurdering, så vil jeg si at dette en ganske god oppsummering. Han selvfølgelig begrenset på noen punkter, men hvis du har dårlig tid og skal fort få med deg hva en video handler om, så kan dette være en tilnærming, selvfølgelig med store muligheter for uteglemmelse av viktig innhold.